Titeln, den Stalin-sitat? Ja, det är en gammelt sån bevinget ord på latin, Mors omnia solit. Men forlaget ville ha den på norsk da, til min store skuffelse, så det er da forklaringen på. Forstår vi Stalin bedre i dag enn vi gjorde den gangen? Og det er en gjennomgående problemstilling i boka. Et av de store spørsmålene er jo det her med hvor mange mennesker som ble rammet av terror, hvor mange som døde på grunn av den. Og der er det jo kommet helt nye tall som gjør at vi må nedjustere den oppfatningen som kanskje har vært dominerende siden Robert Conquests bok Den store terror kom ut i 1968, nemlig at det var bortimot 20 millioner mennesker som gikk med. I dag snakker man om 2 til 3 millioner i løpet av 1930-tallet. I tillegg til 6-7 millioner offre for den store hungersnøden i 1932-33, som også inngikk i Conquest sitt tall. Det ble aldri gjennomført noe rettsoppgjør mot de ansvarlige for Stalins terror. Med unntak av noen få rettssaker mot NKVD-tjenestemenn på 1950-tallet i kjølvannet av avsettelsen av Lavrenti Beria, Stalins siste politisjef. Han ble arrestert like etter Stalins død og henrettet i desember 1953. Men dette var en utrensning i det hemmelige politi av den typen som fulgte når en politisjef ble skiftet ut, og knapt noe mer enn det. Folk som Molotov og Kaganovic, de to kardinalene som hadde vært tyngst involvert i utrensningene, kunne nyte sitt otium og klippe sine rosenbusker, som det heter i Jevtusjenkos dikt. De ble begge nesten 100 år gamle. Tradisjon tro, så møter vi på Akademisk kvarter i bok med bok. Den liksom. Gratulerer med boka. Hjertelig takk for innsiktsfull. Så er det bare å forsyne seg av det som er pris og drikke her. Og det er riktig som Jens Petter sier, at der står forfattere i kø for å lansere bøker. Det neste som jeg vet om, nå vet ikke jeg alt, men Ketil Zakariassen kommer med bok som skal lanseres her 7. desember om nasjonale samiske strateger. Så velkommen tilbake, og vær så god, forsyn dere.